Enkle DIY-veggkunstideer. Å forvandle boarealet ditt trenger ikke å være et dyrt eller utfordrende arbeid. Med litt kreativitet kan du lage vakker DIY-veggkunst som setter et personlig preg til ethvert rom. Her er noen enkle ideer for å komme i gang. Et populært alternativ er å lage en gallerivegg. Samle ulike rammer, de trenger ikke å matche, og fyll dem med favorittsitatene dine, familiebilder eller til og med sider fra vintagebøker. Denne eklektiske blandingen kan bli et samlingspunkt i hjemmet ditt. En annen enkel idé er å bruke washi-tape. Denne fargerike teipen kan brukes til å lage geometriske mønstre eller ramme inn trykte bilder direkte på veggen. Det er en rimelig og midlertidig løsning som kan legge til et utbrudd av farger og personlighet. Hvis du føler deg litt mer eventyrlysten, kan du prøve deg på å lage et lerretsmaleri. Du trenger ikke være en profesjonell artist. Abstrakt kunst, med sine brede streker og livlige farger, kan gi en dristig uttalelse. Bruk farger som utfyller rommets palett for et harmonisk utseende. For et rustikkpreg, vurder å lage veggkunst fra gjenvunnet tre. Du kan male eller beise treet og ordne stykker i et mønster for et unikt, strukturert stykke. Det er en fin måte å tilføre varme og karakter til rommet ditt. Å lage din egen veggkunst er ikke bare et morsomt prosjekt, men det er også en måte å tilføre boligen din personlighet og stil. Ved å utforske disse enkle ideene kan du forbedre hjemmets estetikk uten å tømme banken.